Hvordan får du veste om ting som skjer, eller har skjedd, eller hvorfor det har skjedd? Og hvordan vet du egentlig at det er sant? Her er det da krimavdelingen. De er jo de som har ansvar for litt sånn drap og mord og sånt. Hei, og velkommen til BA, Bergensavisen. Jeg er nyhetsredaktør i BA. Jeg har ansvaret for de sakene som lages her på huset. Vi jobber som regel i team, sammen med sportsjournalister, kulturjournalister, nyhetsjournalister. Og sammen skal vi fortelle, gi leserne den gode historien. Tenk på det som en del av det å bli voksen. Å si sin mening og uttrykke seg offentlig, bli vant til det, og bli en ordentlig samfunnsborger. Jo, det gjør du. Fordi skal det være mobilforbud i skolegården, kan med aldersgrense på energidrikk, og hvor mange norske timer kan du egentlig bære vekk før du stryker i faget? Vet dere hva et redaktørstyrt mediehus er? Nei, egentlig ikke. Hvis du ikke engasjerer deg i samfunnsdebatten, så lar du alle de andre bestemme.